Velkommen tilbake til en ny video. I dag det søndag, og jeg har satt av hele dagen til å organisere kjøkkenet. Endelig, fordi hylla på plass, det har jeg allerede filmet. Så derfor kan jeg fortsette med resten av kjøkkenet. Jeg håper du liker filmen, og at du kanskje får noen gode tips på hvordan du kan organisere kjøkkenet ditt. Da tror jeg bare vi sier kjør organisering av kjøkken, og så setter vi i gang. Ok, aller først så tror jeg kanskje det kan være lurt, i hvert fall synes jeg det var veldig, veldig greit for å få orden på tankene her, å tegne opp kjøkkenet ditt, og finne ut hva du gjør på de ulike stedene i kjøkkenet. Og da organisere tingene deretter. Som for eksempel hvor du lager kaffe, hvor du lager mat, hvor du skjærer opp ting. Og da gjøre at det er enkelt å få tak i de tingene du trenger når du skal gjøre de tingene du skal gjøre på et kjøkken. Så da tror jeg bare jeg starter med å tømme hele kjøkkenet, så jeg har tomme hyller og skuffer, så jeg kan på en måte se ting i et litt nytt lys. Vi tømmer alt, og så skal vi sortere alle tingene vi har, og så skal vi få de inn i skapet igjen. Så starter jeg med tingene først, og så tar jeg maten til slutt. Ikke ha noen ekstra rot når du skal starte med å organisere. Ha rydda alt klart, så du har fine rene overflater. Denne hadde jeg fra før faktisk. Den kjøpte jeg på IKEA for å sette lokk på. Litt ubrukelig hvis du har et veldig lavt og trangt skap, men hvis du har romslig og får tak i hvilket lokk du vil, så funker det fint. Hvis jeg finner på noe smart unna her, så får det bli en egen film. Så jeg tror vi bare lokker for det problemet akkurat nå. Jeg har ikke mer plass. Du vet ikke hvor mye dritt du har før du har det ute av skapene, for å si det sånn. Og nå som man har alt ute på benkene, så er det jo en god mulighet til å gå gjennom ting og se om det er noe du kan kvitte deg med. Og jeg skjønner det kan sitte langt inne for folk og kaste ting, men man trenger jo absolutt ikke å kaste det. Man kan jo levere det til Fretex eller noen lokale brukthandler, så får det jo et nytt liv et annet sted. Så når man har fått alt ut og blitt kvitt det man ikke skal ha lenger, så kan man begynne å sortere ting. Dele opp i forskjellige zoner. Så her har vi brødkurv og forklær. Det kan være sammen. Her har vi høye ting som karafler og termoser og drikkeflasker. Så har vi baketing, store boller, små sånne serveringsdipskåler. Her har jeg masse sånne oppbevaringsglassting som jeg tenker kanskje å fylle opp med diverse matgreier, som mel og sukker og sånt nå. Her har vi litt sånn papp og plastbestikk og tallerkener og servetter og litt sånt nå. Her har vi alt av Gladpack. Det kan faktisk borti der. Tupperware eller oppbevaringsbokser til mat. Tallerkener. Alt elektrisk og tilbehør til de maskinene. Ildfaste former, håndklær og kluter. Ja, så er det jo alle de som jeg tenkte å bruke til å organisere med. Kjeler, krydder og sånne matlagingsting. Glass her. Alt sånn kjøkkenverktøy her. Så har vi kaffe og te-ting. Det som er kjekt her nå da, er at vi har jo allerede gjort plass til mange ting ved å ha den der. Stekepanne på veggen og fjøler og litt sånne ting og tang som hadde ellers hadde tatt opp mye plass i et skap. Så er det jo også den hylla hvor jeg har satt litt ting. Så da tror jeg vi har sortert alt, og da er det bare å følge tegningen min og se om jeg får plass til det jeg vil ha inn i skapene. Da tror jeg vi kan starte med kaffestasjonen her. Nederst så tenker jeg å ha kaffeting. Jeg flytter den hylla her et lite hakk ned. Teen står jo foreløpig igjen sånn fra eBay med sånne skillevegger inni her. Litt crowded, så jeg tror jeg putter det opp i en annen kurv. Og så tenkte jeg på presskanna på toppen her, men det er hylla for liten tid, så vi setter den her over. Så det vil si at på siden her så kan vi jo sette kaffekopper, som blir mest brukt. Det er jo selvfølgelig disse flotte fra Vik og Valsø. De har jeg bare tre stykker av foreløpig. Hashtag ønsker meg de til jul.
tenker jeg å ha glass her, og oppvaskmaskinen er her, så da er det kort vei når glasset er rene og setter de inn. Over glasset her så tenkte jeg å ha litt sånn baketing. Da har vi skapet over vasken, og nå er oppvaskmaskinen der. Så her er det veldig greit å stå og tømme asjetter rett inn her. Altså det man bruker mest da, burde jo stå nederst, så det er enklest å få tak i. Og så det man bruker mindre, lenger og lenger opp. Så sitter jeg også igjen med de småtterige her, så den må jeg kjøre inn et sted. Så kan vi fortsette med krydderskapet. Det skapet her er jo nærmest stekeplata hvor vi lager mat, naturlig nok. Så her er det veldig greit å ha det nærme. Så har jeg allerede laget en organiseringsfilm på disse kurvene med krydder oppi. Det kan jeg legge under i infoboksen. Så de kommer til å bli sånn. Men det krydder vi bruker mest, og det vanlige krydderet, står jo her. Og det krydderet trenger jo ikke så stor plass. I tillegg til at jeg gjerne har plass til sånne ting der. Så vi må flytte litt på hyllene her også. Jeg tror jeg skal sette litt buljonger og sånt oppi den som jeg hadde teen oppi før. Så da har man det man trenger i en kjapp håndbevegelse når man lager mat. Da tenker jeg vi skal begynne på kjeleskapet. Men vi har jo de to eskene her med papp og glass og metall, og så er det pant oppi posen der. Jeg synes det er så stygt å ha det fremme, så jeg tenkte å få glass og metall inni der, og ha en egen en til pant. Pappen, vet du hva, den kan jeg greie, den kan vi ha fremme. Så jeg tenker å bytte ut den stygge pappkorva der med den. Men for å få til det så må vi sette opp den hylla her litt grann også. Når de da er fulle, så må de faktisk tømmes. De kan ikke hope seg opp en svær haug på toppen. Så det er jo egentlig bare et pluss. Så er det også litt ekstra glytekruter, faktisk. De har sett sine bedre dager. De kaster jeg. Bruker vi aldri. De gir vi bort. Sitter vi med de? Så er det oppvaskmaskinen. Her er det såpass lite plass, fordi de er her. Forløpig så er det jo et helt ok system inn her. Det jeg har lyst til å gjøre er å sette den skapdøra på andre siden. Fordi hvis du skal bare chatte inn og kaste noe, så må du åpne den. Pass på at den er helt oppe før du kan dra ut i skinnene. Samtidig som du skal stå og låse inn oppvaskmaskinen, og så har du litt matrester på tallerkenen din. Ja vel, da må jeg stå sånn og ta det oppi her. Så hvis jeg får den skapdøra på andre siden, så tror jeg livet blir i hvert fall litt lettere. Det er det eneste jeg kommer til å gjøre her nå. Og så har jeg alle bollene. De tenkte jeg å putte ned i den nederste skuffen der. Ok, da kan vi begynne på kjøkkenverktøyskuffen. Og her har vi bestikk og sånn. Jeg tror faktisk jeg skal bare ta ut den og så rengjøre den litt. Jeg liker egentlig ikke å bruke den skuffen her til å ha redskap oppi, for den er jo ganske dyp, så jeg kunne hatt noe helt annet oppi her. Men det er ikke noe annen mulighet egentlig. Så er det veldig greit, for vi har jo den på benken som frigjør veldig mye plass oppi skuffen. Her er det litt vanskelig å finne en sånn skuffskiller som passer. Så tenker jeg vi hopper rett ned til skuffene. Oi, her er det en kjevle. Og oppi her så tenker jeg å ha elektriske maskiner. Mest fordi at hvis vi skal bruke de, så har vi fire stikk her oppe på benken. Så det er mest naturlig å ta de opp herfra, sette de på benken og plugge de inn der. Sånn som den kjøkkenmaskinen her da. Hvis den står innerst i et skap, og du skal kutte opp ost, så tenker du ok, jeg tar heller ostøveren og legger skiver oppå. Men hvis den står i en skuff sånn som det her, så er det mye enklere å løfte den opp på benken og bruke den med en gang. Så har vi også kaffetrakteren som kunne blitt dratt fra når vi skal ha gjester og ha mye kaffe. Den på plass, eller? Faen. Ja,
den fikk plass oppi her, så da får den stå her da. Så jeg legger alt sånn av tilhør. Så da er det så enkelt. Skal vi ha ristet brød? Ja vel. Føtteren rett opp. Og pluggeren rett inn i stikkontakta. Oh yes. Da kan vi starte på hele det opplegget her. I bånd her så tenker jeg å ha ildfaste former. Fordi det er noe som vi kommer til å bruke i forbindelse med stekeommen her oppe. Sånn kan du også da. Takk for deg. Jeg har tenkt lenge på hva jeg skal ha oppi her, og jeg har også tenkt veldig mye på hvordan jeg skal organisere gledepekk og bakepapir og aluminiumsfolie og sånt nå. Og jeg har kommet frem til at den beste løsningen er egentlig å bare ha de oppi en skuff, selv om jeg ikke får utnyttet hele høyda her, som gjør litt vondt. Da kommer du til å se alt som ligger oppi her. Du er nærme stekeovnen, hvor du kommer til å bruke mye av de tingene. Og du er også nærme kjøleskapet, hvor du skal pakke inn rester og sånt nå, og sette inn de der. Så jeg føler at det hører hjemme i den seksjonen her. Så tenker jeg de mindre pakningene her, de kan jeg få opp i en korv. Så har jeg noen fat som står i vitrineskapet, som står i bånd, og det er helt ubrukelig at de skal stå der og ta opp en så stor hylle. Men så kommer jeg til å tenke på at jeg tror faktisk vi har noen ekstra hyller som sto her da vi flyttet inn. Hylle helt, bare en bitteliten hylle på toppen som jeg kunne satt beta. Jeg må springe og se. Men så tenker jeg at den kan jo også få plass oppi der, så jeg kan sette den midt i, så kan jeg ha fat underst da, for eksempel, og noe annet oppå. Da har endelig fata et sted å stå. Og i tillegg den geniale hylla, hvor den ikke tar opp noe mer plass enn akkurat det lille der. Nå var jeg nede i kjelleren en tur og fant fram det jeg har av juleting. Ved siden av der så tenker jeg å ha den ene brødkorva mi. Det er jo ting som vi pleier å ha brød oppi, men også rundstykker. Som da er naturlig å ta ned den når du skal ta ut rundstykket fra ovnen. Inni her så har jeg tenkt til å ha brett og skjærefjøler og også stekebrett. Fordi de står bare inne i ovnen nå, de har ikke noen plass. Men så er det ikke nødvendig at de skal ta opp hele skapplassen og ligge på skrått og ja. Så det jeg tenkte da var å kappe til et bord eller et eller annet som kan stå midt i her, som jeg kan skru fast i midten. Så da var jeg innom jula og kjøpte sånne møbelvinkler som jeg kan bruke til å feste denne her planken midt i skapet der. Ok, da fant jeg den her. Jeg håper ikke den skal bli brukt til noe annet. Fordi nå tar jeg den. Hvis jeg kutter av meg noen fingre nå, så kommer det i hvert fall på film da. Så har vi den godeste kjøkkenøya da. Og her har vi allerede gjort en liten endring, og det var... Altså, de to skapdørene her gikk andre veien. Altså, den åpnet vi opp sånn, og den åpnet vi opp sånn. Så døra stakk jo ut her, så vi kom jo ikke inn i det skapet der. Og det kommer sikkert til å bli mer av sånt nå etter hvert. Så da har jeg jo begge sider å sette ting på. Så hadde jeg jo en sånn plastboks med håndkler og kluter. De liker jeg å ha lett tilgjengelig. Jeg bytter veldig ofte ut kluter og håndkler. I den øverste hylla så tenkte jeg å ha sånn matoppbevaringsbokser. De har jo allerede hatt i en sånn kurv. Men da tenkte jeg også å putte disse her oppi en kurv, og sette den inn der. Da er det, hvis du skal ha en boks da, så er det to steg. Du tar ut den, og så finner du ut hva du skal ha. Så har vi hylla under her,
Og der tenker jeg å sette sånne høye ting som termoser, karafler og drikkeflasker. Og nå sitter jeg her og redigerer ferdig filmen og ser at den kommer til å bli veldig lang hvis jeg skal ha med alt i en film. Så det her får bli del 1, og så kommer del 2 etter hvert. Håper du likte filmen og at du fikk noen gode tips, og så ses vi i neste film. Ha det så lenge!